Men videoen svarer på det, så det er vel ikke den blir på YouTube, eller? Nei, på Himmel X, ja. Men det er noe litt varierende kvaliteter. Det er litt problem med videoen å få sett. Ja, det er godt lys, ja. Jeg ser ikke om det er litt dårlig videoprosjekt du har, da. Da demper vi lyset. Det jeg har laget her, da. Jeg har laget en boks som heter tekst inn. Jeg har laget en boks som heter tekst ut. Og en knapp som heter kom beregn. Nå skal vi ta noen eksempler. Så kan jeg gå og se på koden. Da er det en fin tegn oppi her. Og det er koden for programmet vårt. Da ligger det noen sånn standard option. Explicit betyr at vi skal ha explicit variabeldeklarasjon, at den maser på oss hvis vi ikke deklarerer variabler. Nå kan vi lage et event på denne. Og da får vi legge inn koden for den. Hva skal vi gjøre her? Jo, vi kan si at tekst ut er lik tekst inn. Veldig enkel. Nå kan vi kjøre programmet. 1, 2, 3 der. Beregn. Få 1, 2, 3 ut. Det som dette er et eksempel på, det er altså en tilordning. La oss si at vi skal lage denne max-rutinen vår nå. Da sier jeg private. Den skal kun være synlig i denne modulen her. Og den skal ta to verdier inn. Den første velger jeg kaller A. S skal returnere en integer. Yes. Så var det veldig avansert kode inne her. Hvis A er større eller lik B, den maks er lik A. Hvis ikke, så er maks lik B. End if. Og så er vi veldig flinke. On error, go to file. Så retter vi opp skrivefeilene våre. Yes. Og så må vi legge inn variabel feil. Hopp hit. Vi kan vise denne BB Critical her. Du ser vi har masse muligheter her. Det er den. Jeg pleier å bruke BB Information. Den gir en sånn pen. Og så må vi gjøre en ting, for hvis ikke vi gjør noe nå, hvis alt i orden går ned hit, så hopper han forbi den, så utfører han den, så nå får vi feil uansett, det kan vi jo vise. Da sier vi at tekst ut er nå lik maks av tekst inn og tekst ny. Vi må lage en ny. Hit. Vi ja, men den var ikke mulig. Ja, ja, shit. Ja, vi lager en ny verdi da. Hva skjer det nå? Kanskje vi skal ta den? Yes, da fikk vi det. Den kalte jeg for ny. Og da skal den hete tekst ny her. Ok, vi kjører. 123.54 trykker beregn på feil i verdier. Det er ikke feil i de verdiene. Hvorfor det? Jo, vi må si exit-funksjon her. For ellers så forsetter vi bare nedover og skriver den. Så nå har vi fikset den feilen.
123 er størst. Tror vi på det her? 34. 54 er størst. Plankverdi. Når jeg skulle fange opp den feilen. Det er for... Hvis jeg er veldig smart, så gjør jeg det her. Jeg får sikkert ikke lov å gjøre det uten... Da skal det virke. Kanskje det nå. Pop. Ja, shit. Jeg tror ikke helt hva som skjedde, så derfor så setter jeg på en F9 der. Og så tar jeg en view. Åja, han godtar riktig. Nei, glem det da. Han godtar en blank verdi. Naja, han på en måte var ikke så dumt da. Ja, shit. Nei, men vi går tilbake sånn som det var. Det var bedre. Ja, feil er at vi får nok feilmeldingen litt tidligere, men shit ut. Det var ikke så veldig godt eksempel på det der, for det at vi får feilmeldingen allerede her når vi har integrat. Og det var lite sannsynlig at det skal skje feil i den tilordningen. Men i hvert fall virker programmet vårt. Hvis jeg deklarerer en A her, for å ta det der, nå må jeg skrive private, A as integrat. Det er ikke helt pren programmering. Så det skal stå A. For nå har jeg to A i programmet vårt, men av og til kan ikke du unngå det. Du har en variabel I inne i en loop. Hvis jeg skriver her at A er lik 78, og så sier jeg her, tekst ut er lik A. Litt toske programmering. Det er ikke særlig lurt å bruke sånne globale variabler som er synlig over det hele. Det er bedre å deklarere den inni her hvis jeg trengte den. Men av og til kan det være greit å ha en del standardvariabler som er deklarert på høyest nivå, som er kjent i hele systemet. Det første jeg gjør på Osøv er å lese inn en del variabler på en systemfil. Og det kan være navnet på bedriften. Osemetall, organisasjonsnummer, det hele. De lager en global variabel, og så er de tilgjengelige når jeg måtte trenge dem i programmet. Skal vi se på hva som skjer her? Det er ikke noe fornuftig det her. Her blir A lik 78. Hvilken A er det som blir 78? Er det den? Eller den? Den? Den der? Nei. Fordi at den A-en her er kun synlig inni Max. Dette er vanskelig, altså derfor jeg tapper på det her. Den B-en her er kun synlig inni Max. Hadde jeg laget en variabel inni her, så ville den være kun synlig inni her. Vi skal se på det. Igjen, de programmene ikke er meningen. Jeg sier I lik 9. Jeg sier I as integer her oppe.
Yes, da skal vi kjøre en gang til. A blir 78. Den verdien som blir 78, det er den som er synlig her. Og det som er deklarert inni her er usynlig her. Den er synlig bare der oppe. Den A-en der blir 78. Den A-en der, ikke synlig. I lik 5, er det den I-en her lik 5? Nei, den er usynlig. Den er synlig, den er lik 5. Så har jeg en verdi her, den første verdien er 23, den andre verdien er 54. Jeg går inn I rutinen. Hvis jeg spør hva A? 23. Hva B? 54. Hva den A-en? 78. Det ikke basic holde orden på hvilken A vi refererer til hele tiden. Inni her er den I-en synlig og den A-en synlig, det vil si de hadde vært om vi ikke lagde en ny A og en ny I, da de bare de lokale som blir synlige. Sånn. Og det jo sånn vi bruker dagligspråk også. Jeg skal på Rema. Men mener jeg Rema da I Haugesund? Nei, jeg mener Rema I Molde, sant? Kanskje den rett bort I veien her. Og sånn det her også. De lokale variabler tar presidens over de andre. Så den I lik 9, den meningsløs. For når jeg har kjørt her, så I blitt lik 9 der. Den fortsatt 5. For A større enn B, 23 større enn 54, nei. Max nå lik 54. Max 54, B 54, A lik 23, I lik 9. Når jeg går ut nå, så den I-verdien der glemt. Egentlig så vil operativsystemet ta tilbake de variabler vi brukte. Den plassen vi brukte. Den kan eller hvis vi basic runtime, den kan jeg bruke til andre ting. A er fortsatt lik 78. Tekst ut blitt 54, men nå regner vi igjen på nytt igjen. 78 pluss 5 blir 83. 83. Jeg forsøker jo, altså hvis jeg lager variabler på toppnivå, så vil det vanligvis ikke hete A og I. Den heter det liksom sånn organisasjonsnummer, sant? Bedriftsnavn, S-string. Altså såpass fornuftige navn at du ikke blander sammen med andre ting, for ellers får du kaos. Så det blir egentlig forbudt å bruke små bokstaver, og så bør jeg kanskje ha en stor bokstav her, slik at jeg vet når jeg har skrevet det rett. Men sånne, inni sånne programmer kan du gjerne operere med I og A, bare sånne små rutiner, sant? Det jo samme pokker, for vi forstår det. Vi kunne kalt det her for tall 1 og den for tall 2, men det ville ikke du gjøre noe særlig mer lesbart likevel. Men skal du ha sånne variabler som er tilgjengelig I hele modulen, eventuelt I alle moduler, du kan også si det, så det lurt å bruke store fornuftige navn. Jeg kan vise noen eksempler med hva vi gjør på OSA og andre steder. Yes, da har vi fortalt funksjon. If-setning. If max større enn A, nei, tekst ny pluss tekst inn, den, hva skal vi gjøre da? Her forvirrer jeg dere, men vi skal forklare det her. Vi skal kjøre denne her. Vi bruker 23,54 fortsatt.
Her ser vi tekst 1 i 23, tekst 9 i 54. Det er de selvfølgelig her også. Her spør vi. Hvis maksen på av de to her er større enn... Nei, det var ikke logisk. Hvis to ganger den der er større enn summen, i så fall skal vi gjøre det. Ok. Nå er vi, hvis vi basic skal kjøre det her, vi sier, aha, her har vi et uttrykk derfra til dit. Det skal ende opp i en tru eller forholdsverdi. Hvorfor det? Jo, for det står i en if-setning, og if-setningen skal ha logisk uttrykk. Hvordan skal vi utføre uttrykket her? Vel, 2, det er greit, det er tall. Vi skal gange med et annet tall. Og hva er det tallet her? Da må vi utføre programmet. Vi går opp hit. A er 23, B er 54, maks er 54. Vi returnerer. Og her var maks 54. 2 ganger 54, det regner hvis vi basic ut til å være 108. Er det større enn 54 pluss? Nei, 54. Står ikke, hvorfor gikk han ikke inn? Nei, må ikke parentese der. Vi tar vekk den der i-en som bare forvirrer oss. Maks er 54. Nå er jeg litt forvirret. To ganger 54 er 108. Det er noen pokker som er større enn 54 pluss 23. Det er en parentes som er helt unødvendig, mente jeg også. Nei, jeg står ikke det her. Men det er sikkert sånn at jeg står foran, altså på en forelesingsproblem. Jeg har sikkert forstått etterpå. Ok, jeg lager en variable sum, bare for å se hva summen av de to er. Det forklarer jo saken. Ja. Det er viktig. Jeg har brukt Visual Basic i 15 år. Jeg har aldri vært borte det problemet her. Og dette er fordi at her er en endring fra 2003 til 2010. I 2003 så ville tekst inn og tekst ny bli oppfattet som heltall. Men her oppfatter de det som string. Og den plussen er da en sammensetning av string. Altså jeg kunne brukt og-tegnet her i stedet for. Jeg forsøkte å unngå å bruke pluss, for det synes jeg er så ulogisk. Så du setter sammen de to variablene. Det der har ikke jeg oppdaget før. Kan det være fordi du har kalt det tekst? Jeg tror vi må kalle de her for...
Nå da. Altså han satt sammen det som tekster, altså det har jeg aldri opplevd før at han gjorde det, men sånn er noe verden. Det er nok... Nei, det hjelper ikke å se. Det er veldig rart, altså han... Det her er noe sånn 2010, altså den forventer, å siden det der er inputfelt, så betrakter han de som tekster. Men vi kan endre det her, vi kan skrive se int. Det var ikke meningen å gjøre det så komplisert. Her er en god forklaring hvorfor jeg ikke har skiftet versjon. Problemet er at den teksten i, det tallet 54, kan oppfattes på to måter. Det kan oppfattes som stringen 5 etterfylt av 4-tall, eller som tallet 54. Hvis jeg sier 54 og 23, så får han 5, 4, 2, 3. Det var nesten som jeg skrev A, B her, og C, D her. Men det er jo idiotisk. Jeg har jo sagt at de her er fikst formet integer, og da skulle han beholde de som tall i programmet. Så det her er ikke opplevd 2003, men nå har jeg sagt noe smart her. Jeg sier at omgjør den til heltall, og ser du, han tegner det, ser du, han tegner det som 5-4 med apostrofer på. Det her er jeg redd for at en del av mine programmer som går i 2003 ikke vil gå i 2010. Nå stemmer det. Se integer, omgjør den stringen til integer. Så 5 etterfølt av 4, de to tegnene, vil nå bli integer. Summen er nå 77, og merk at 77-en vises uten sånne apostrofer på. Trekk nye apostrofer, den apostrofer. Her, når vi kaller maks, så vil verdien da bli overført hit, og siden dette er en integer, så blir den konvertert til integer. Og vi kommer tilbake, og maks er lik 54, 2 ganger 54, 108, det er i hvert fall større enn 77, derfor går vi inn hit. Og da sier vi at vi regner ut maks på nytt igjen, og nå sier vi at teksten er minus 54. Ellers vil den være pluss 54. Ja, vi endret nyverdien, det var jo kanskje ikke helt lurt da. Det var kanskje tekst ut som egentlig skulle være... Ok, det var litt mer komplisert enn jeg tenkte, igjen for det at 2003 og 2010 ikke er helt likt. Men åpenbart i 2010 så vil sånne tekstfelt alltid bli oppfattet som tekster, uansett hva slags format du har. Så skal du bruke de sånn som her i en summesetning, så må du omgjøre til integer. Jeg mener det er ikke særlig lurt, det er lett å ta feil her altså. Fordi at vi sier at felten skal inneholde et heltall, vi taster inn et heltall i feltet, og da vil jeg at det skal bli betraktet som en heltall. Det vi kunne gjøre, og kanskje lurt i og med at dette er sånn, og så kan vi si her, tall 1 er lik tekst ny, tall 2 er lik tekst inn, så trenger ikke vi den der lenger. Hva har vi gjort nå? Jo, vi tar verdiene her og dytter inn i et heltall, tar verdiene her og dytter inn i et heltall, så vi slipper å tenke på det problemet lenger nede i programmet. Og da kan vi overføre tall 1 der, og så overfører vi tall 2 der.
Det vil vi helst gjøre over alt. Altså, da betrakter jeg de som heltall, men... Og da kommer alt til å virke. Ja, en liten ting. Nå fikk vi decimaler her, fordi at... jeg må stoppe den. Først må jeg gå tilbake hit, og så kan jeg gå i Design View. Og så må jeg si at det er null decimaler her, hvis det er det jeg vil ha. Null decimaler på det feltet. Da skulle der stå 1 og 2. Beregn. Tall 1 i runik blitt 2. Var ikke det omvendt jeg skulle ha? Ja, det samme, det er et eksempel. Vi kjører om igjen. Tall 1 er nå blitt 1. Tall 2 er blitt lik 2. Max må være 2. Yes. 2 ganger 2 er 4. Er det større enn 1 pluss 2 som er 3? Yes. Altså vil tekst ut være nå minus verdien. Minus 2. Og vi går ut her. Da ser det ut, nå vil 1 pluss 2 ikke bli 12, men 3. Ja, det er litt... alle programmeringsspråk har en del ulogiske ting. Jeg synes dette her var en ulogisk måte å takle på. Men, forsvaret, hvis jeg hadde laget Visual Basic, skulle jeg sagt at du bør ikke ta med sånne tekstbokser nedover i programmet ditt. Du bør konvertere til den verdien du har. Slik at, at det blir rett. Da har vi laget en maksfunksjon. Et logisk, kompleks logisk uttrykk. Da skal vi lage en while-løkke. Og da kan det kanskje være lurt å stoppe den. Nei, vi kan godt ta de der totalene våre, den kan vi ha. Vi tar vekk det her, og så kan vi... Du, while... Hva skal vi gjøre her da? Nå går vi i en loop, så lenge det første tallet er større enn det andre tallet. Ja, det er litt komplisert, vi kan legge til 5 hver gang. Hva? Nei, for her er ikke vi i et datasett. Det er bare når du er i datasett du må ta move next, for du tenk på at du tar det der set, record set. Så får du en lang liste av records, og så navigerer du i den listen. Så da du har move next, trenger ikke du her. Skal vi se hva som skjer? Ok, vi fikk et svar. Så vi går inn og ser på koden neste gang. Tall 1. Er 5, tall 2 blir her 2. Er 5 større enn 2?
sum er lik 0 opprinnelig. Burde kanskje sagt sum lik 0 oppi her. Bare for pynt. 0 pluss 5 er 5. Tall 1 er 5 minus 1, for 4 dyttes inn i tall 1 som er 4. Så det var ganske lurt å ha en nedtelling her, siden vi har en større her. Ok, tall 1 var opprinnelig 5, nå er det blitt 4. Er 4 større enn 2? Yes, vi går gjennom en gang til. Tall 1 er nå lik 3. Er 3 større enn 2? Yes. En gang til, summen blir 15. Opp hit. Er 2 større enn 2? Nei, vi går ut. Hvis jeg ser større og lik, så er vi klart til å kjøre en gang til. 2 større og lik 2? Ja. En gang til. Er 1 større enn lik 2? Nei. Men det spørsmålet med move next, jeg ser hva dere tenker, for vi hadde en løkke i sted, men da navigerte vi oss gjennom et sånt rekordsett fra databasen. Det har vi ikke nå. Så det er setning for setning. Men hvis jeg hadde glemt move next i rekordsettet, da vil den henge på rekord 1, så jeg må nesten si gå til neste rekordsett. Så det er helt spesielt med det. Vi kunne sagt forutsetning, for tall 1 lik, for i lik tall 1 til tall 2. Og siden det var en forutsetning, så må jeg si next i her. Og så bør jeg helst deklarere den i-en, eller får jeg sikkert kjeft. Dim i as integer. Ja, litt penere å ha den bak der. Skal vi se hva som skjer nå? Tall 1 er lik 10, tall 2 er lik 15, for i skal være fra 10 til 15, altså i skal være verdien 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ups, det var ikke meningen å trykke den. Så første gang var i lik 10. Nei, jeg må kanskje kjøre det. En gang til. I lik 10. I lik 11. I lik 12. I lik 13. I lik 14. Gikk det fort. 15. Her. Ut. Summen er lik 30. Den er akkurat ikke så veldig logisk den der, da, men vi kunne summen lik sum pluss i. 10 pluss 11 pluss 12 pluss 13 pluss 14 på 15 får vi nå da. 75. Det er litt sånn disse Fibonacci-tallene har vi en sånn. Men så her er det ganske greit. Forsetning, det der er første verdi. Og den er nå tall 1, men jeg kunne selvfølgelig skrive konstant der. Andre verdi er tall 2. Og så går vi rundt her det antall ganger. Vi kunne sagt for i lik 1 til tall 2. Til tall 1, step tall 2. Det gikk bra. Ok, det er første verdi 1, det er, hvis jeg går 1 til 10,
Og så skal vi steppe, ja, så vi sier 1 til 25, ja. En til 16, step 5. For i-lik, det skal ikke stå. For i-lik 1 til 16, hopp 5. Ok, nå i-lik 1. Hva i nå neste gang? Yes. Og så er han 11, ja. 16, 21. Da ga han seg. Tall 1 var 16. Så siste gangen fikk han verdi 16, og så la han til 5, og så gikk han 21, og 21 var større enn 16, og så gikk han ut. Så summen vår er 34 her da. Det var 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4, nei, 1 pluss 6 pluss 11 pluss 16. Ja. Hva er det vi ikke har sett på nå? Vi har sett på while, vi har sett på if. Vi har sett på, ja, vi kunne ta en variant av while. Ja, if else, tror jeg er ganske grei. If tall 1 større enn tall 2, den, ja. Det var litt nifte med de der string-variablene. Men nå er det i hvert fall omgjort til tall, så nå vet vi hva det er. I så fall men hva hvis de er like? Det jeg sier her, hvis den ene, jeg forteller hva som tall som er størst. Det er et veldig smart program. Men hva hvis de er like? Da sier jeg else if tall 1 lik tall 2, den da har vi to, da har vi if. Hvis tall 1 er større enn tall 2, så gjør vi det. Hvis tall 1 er lik tall 2, så gjør vi det. Ellers gjør vi det, da er åpenbart det andre tallet størst. Det er kjempefine programmet skal vi nå kjøre. 16, 5, beregn. 16 er størst. Yes. 9, tekst 9. Tekst. 9. Hva er det? Ja. Vi har ikke den, vi bruker ikke den tekst ut her i hele tatt.
5 er størst. Vi bruker ikke den. 2 og 2 er like. Ja! Skal vi se på hva som skjer i programmet? Er det større enn 2? Nei. Er 2 lik 2? Ja. Da gjør han den, og så hopper han helt ut. Hvis vi nå går inn og tar et annet eksempel, 2... Er 2 større enn 999? Nei. Er 2 lik 999? Nei. Da gjør han den. Da sier 999 er størst. Så her betrakter jeg de som tekster da. Så det går veldig fint. Men her betrakter jeg de som tall. Men jeg vil si at den her, at hvis jeg sier tall ut er lik tekst inn pluss tekst ut. Denne her er til å misforstå. To pluss 34 er ikke 36. Jo! Åja, vent litt. Tall ut, ja. Jeg skulle fått en feilmelding, ikke? Ja, men denne oppsettet har mistet oppsettet meg hver gang. Så selv om jeg har option eksplisitt, må jeg i tillegg ha under tools options. Her sa jeg tall ut, sant? Hvorfor går han ikke med feilmelding på det? De bør... Tall ut finnes ikke noe sted, sant? Jeg forstår ikke helt hvorfor ikke han gir meg feilmelding, for jeg bruker en variabel ikke deklarert. Der står det jo option explicit. Jeg har sagt require variable declaration. Det skal jeg finne ut av. Men det vi skulle ha her var tekst ut. Og hvis vi kjører på nytt igjen nå, beregn, så er da er 2 pluss 34 er 2. Er dere litt forvirret? Men det er i hvert fall jeg. Jeg hadde samme setning i sted. Og da ble det oppfattet som stringer. Men nå blir det oppfattet som heltall. Søker ikke lenger til. Ja. Altså i sted hadde vi det problemet med den maksrutinen. Altså jeg bare forsøker å fortelle hva som skjedde. At de her blir oppfattet som tekster. Du har satt et effektnummer. Ja, men jeg kjørte jo etter at det er mulig at den endringen ikke blir registrert, sannsynligvis da, altså at jeg fikk ikke med den endringen. For jeg var jo veldig forvirret for hvorfor ikke
Ja, nei, altså hvis vi, jeg regner med at det var fordi at jeg har deklarert de her, at kanskje var de med null decimaler og nei, jeg blir litt forvirret. Jeg var veldig forvirret i sted hvorfor han oppfatter de som tekster, men nå har han egentlig bestemt seg for å oppfatte de som heltatsverdier. Og i sted så hadde du linje som ikke sant, kan hende at du står skatt. Ja, det høres veldig rart ut altså. Men det er mulig at sannsynligvis, vet du hva som skjer? Han kjører det, han oppfatter det som, først oppfatter det som tekster, så gjorde jeg en endring, så oppfattet han ikke endringen. Nå har han heller ikke oppfattet endringen tilbake igjen. Så sannsynligvis er det det, at han, når det er deklarert som tekst, så behandler han det som tekst. For når jeg gjorde den endringen og sa det var fikst, så skulle han behandle det som fikst. Men sannsynlig måtte jeg save og så starte på nytt igjen. Det var sikkert det jeg gjorde feil, at jeg ikke startet på nytt igjen. Vi skal se på det til neste gang. Men altså, det var helt utrolig det han gjorde i sted, fordi at når du har sagt at dette er en hetersvariabel, så skal den betraktes som hetal. Og den første tegnet var jo forsvunnet også nå, så den hang nok sikkert igjen på det der. I morgen skal vi kjøre flere programeksempler. Fornuftige. Skru av kameraet. Ja.